heter Tom Presthus. Jeg er rørlegger her da. Jeg har jobbet her i 3 år nå. Det er bra miljø her. Ja, nei, vi har tatt inn lærling nå for første gang. Og akkurat på den der rørleggerbiten, så er det helt nytt for oss da, men vi har veldig mye hjelp i en lærling, og vi kommer nok til å fortsette med å ta inn lærlinga videre, tror jeg, for det er god erfaring med det. Jeg heter Are Venås, jobber som, eller jeg er industrirørleggerlærling på Tine Tunga. Har gått startet da, som førsteåret på Ladehallen. Gikk teknisk og industriell produksjon, for jeg har begynt på det som heter da, Bruendalen før i tida. Og gikk produksjon i industriteknikk der da. Ja, nei, de søkte ut da, skulle ha en industrirørleggerlærling. Så søkte jeg nå. Så ble de kalt inn på intervju, og så ringte jeg mast til jeg fikk dem. Så enkelt var jeg. Det er alt fra luftrør, til vaskerør, til produktrør, og noe av vakuum. Jeg liker jo sveis da. Jeg har alltid likt. I stedet for å holde på i kulde, så går det å kose seg med varmen i stedet. Du får jo holde på med mye verktøy da, det kan jeg jo si. Det er jo gøy, det er kult. Så lift da, kjøre litt trykk og eventuelt når det er noe rivningsarbeid, ja det er jo kult. Det er jo ødelegg ting, sant? Det får betalt for ødelegg. Det kreves veldig mye nøyaktighet. Du må være renslig når du jobber. Ryddig. Så må du tenke hele tiden. Det er jo artig da, så det er jo veldig lærerikt. Så får du utfordre deg daglig. Altid noe nytt du kommer bort i. Jævlig artig når du får det til, at alt er perfekt og... Da blir du litt rørt. Her er veldig bra. Det er en trivelig arbeidsplass, godt miljø. Mye prestisjonsarbeid, så det er en veldig spennende arbeidsplass sånn sett da. Jeg begynte jo som platearbeider og sveiser. Og så ville jeg søke litt nye utfordringer, og så begynner jeg som rørmontør da. Ja, det er så godt miljø at du får ikke mye likere plass sånn, tror jeg. Nei, jeg tror det.